Ja, da er vi kommet til oppgave med speiling mot et punkt, og det blir da oppgave 6. Tegn firkanten. ABCD i koordinatsystemet. Der A er lik minus 5,1, B er lik minus 2,1, C er lik minus 1,4 og det er lik minus 4,4. Det var da A. B. Hva slags firkant er ABCD? C. Merk av punktet D er lik 1,3 i koordinatsystemet. Og speil firkant ABCD om punktet, nei, sorry, det skal hete ED-punktet der, om E. Så merk av punktet E er like 1,3 i koordinatsystemet, og speil firkant ABCD om E. Lykke til!